Hallo, hallo, denne Dixio, og velkommen tilbake til Create Flavored. Denne gang så skal vi dukke, vi skal under vann, for under der så er det et eller annet sånn byggverk og sånn. Og jeg er så spent på hva det er for noe. Det du må gjøre er å trykke like, setter utrolig stor pris på det, og har du lyst til å abonnere så er det helt gratis. Tusen hjertelig takk, og husk å trykke på bjeller også, så får du varsel når det kommer nye episoder. Patreon-veggen min. Den er jo hjemme, jeg er ikke hjemme. How do we do that? Aha, jeg har det. Vi bare klipper til et klipp senere i episoden. Aha, noen ganger sier jeg så klipp. Oh my god. Dagens patrons, det er Magical Llama, Vidar R. og Sara K. Tusen hjertelig takk skal dere ha. Det betyr utrolig mye, den støtten. Tusen, tusen hjertelig takk. Har du lyst til å bli med og støtte, sjekk ut patreon.com/adexio. Vi setter i gang med dungeon. Så her nede, vet du, så har vi noe byggverk og sånn. Jeg vet ikke helt hvor vi skal slå oss inn, men hva vil vi prøve her? Er det lurt å slå meg inn via taket? Jeg tror jeg tar og prøver deg. Er det ikke noen vei inn? Jo da, det er et eller annet her. Jeg håper det er luft nedi der nå, for nå går jeg ned. Nå er det luft. Ok, wow, what this? What? Ok, det er veien ut. Hva i alle dager er dette faktisk en undervanns-dungeon, liksom? Det virker sånn, for det er ikke hull der, og det renner vann. For det jeg trodde da var at dette her bare var en random dungeon som tilfeldigvis hadde spawnet under vann. Musikdisk. Og tomato seeds, melon seeds, det har jeg. Kull trenger jeg vel alltid. Buddy cards. Jeg bryr meg ikke så mye om det der buddy cards, egentlig, men jeg tar det noe med. Iron kan man ta med. Jeg vil faktisk ta bone, for det er greit å ha litt bone meal. String. Nei, jeg bryr meg ikke om string. String er noe man kan lage, ikke noe problem. Netrope bryr meg heller ikke om. Men rotten flesh vil jeg ha. For rotten flesh, det kan man faktisk bruke til å lage emeralds, skulle jeg si. Man kan trade det til emeralds. Vi prøver her først med. Hvor i alle dager er jeg på vei her nå? Wow. Så kult! Det er spawner der nede. Oh my god. Ok. Hva har vi her? Redstone, ja takk. Tomato seeds, kull, bein, body card. Smite 3, ok, den tar jeg gjerne. Name tags, om jeg kan lage name tags. Nei, så det passer bra at jeg finner det. Også rotten flesh. Jeg tror vi kan gjøre sånn også. Ja, det er ikke å høre til 32 kan gi oss en emerald, så det er jo bare helt nydelig. Men tomato seeds, ok. Det er ikke akkurat noe jeg trenger. Vent litt, hva er det her inne? Om det er... jeg trodde jeg skulle gjøre noe lurt nå, men jeg gjorde ikke noe lurt. Ja, dette her er bare en cave. Ok, så vi stikker ned her med. Om jeg kan gjøre sånn, vil det stoppe den spawneren ifra å fungere? Vi prøver. Ja, det ser ut som en spinne, men da kommer liksom ingenting ut. Det skal jeg gjøre da, det er faktisk bare å ta og ødelegge den. Kom an, ta den. Der ja, ok, good. Ok, det er noen som skyter. Det er en zombie. Hjelper meg. Hvorfor har ikke jeg skjoldet? Jeg må jo ha skjoldet klart. Come on. Come on. Der. Ok, good. Hvor ble det av det skjelettet da? Det her inne det skjer. Ok, jeg skulle sette opp en fakkel, men det nådde jeg ikke tydeligvis. Om han står og slåss med noen andre, eller hva gjelder? Au! Jeg tror de to slåss, muligens. Det er så kult at skjelettene kan slåss mot hverandre. Jeg digger deg. Ok, come on. Det er gjer nå her jo. Nice. Det er til og med grønt her og greier. What? Det er kistene der. Nei, det er det ikke. Jeg synes du så en kiste. Jeg var faktisk helt sikker på at det var en kiste, men det var det absolutt ikke. Ok. Enda mer gjer. Nice. Ikke dette kan mangel på gjer nå da, men jeg tar jo gratis gjer selvfølgelig. Hva vei skal vi? Skal vi gå her? Wow, det går dypt ned, kanskje. Vi kan finne diamonds. Skal vi se, jeg setter opp en stilaser, ikke sant? Jeg kommer opp igjen. Sånn, ok, good. Skal vi se, body cards, bein, rotten flesh, saddle, kan jeg lage det? Nei, det ser ikke sånn ut. Ok, så da tar vi det nå med oss. Der har vi noe jern. Cabbage seeds! Fantastisk! Jeg trenger deg! Oh my god, da fant vi cabbage endelig. Og beetroot! What?
Oh my god. Ok, skal vi se. Jeg trenger ikke dette her med meg. What? Ja, men da tror jeg faktisk vi har funnet alt vi kan plante i denne verden her, ikke? Muligens. Jeg er litt usikker om det stemmer. Men, ok, hvordan skal jeg komme meg ned her da? På en trygg måte liksom. Skal jeg våge meg ned her? Ja, vi må ned i dypet. Det kan være vi finner diamonds. Ok. Det er stiger faktisk. Wow, mye vann. Ok. Så er det jumping puzzle, tydeligvis. Og så ser jeg der jern. Thank you. Er det noen kister her nede, eller noe sånt? Ikke som jeg kan se, men det er en vei videre. Jeg går jo selvfølgelig inn der. Jeg hører sånn gurgling. Jeg hører gurgling. Der inne er det skjelett. Ok, vent litt om det er blokkert der. Ja, her er det jo blokkert, da. Nei, det går videre inn. Ok, men jeg stikker her først, jeg. Wow! Ok, her var det mange. Her var det veldig mange. De slåss mot hverandre, så det er jo bare helt nydelig. Så, ja. Om alle skyter på hverandre, han der. Åh, så genialt. Ja, men mens de holder på med det, så kan jeg jo fikse denne her, jeg. Jeg tror faktisk jeg bare slår... Ok, de har funnet meg, skulle jeg si. Wow, hvor kom du fra? What? Åh, det er hull i taket. Aha, nå begynner de å slåss. Nydelig. Da kan jeg klikke og ta han. Sånn. Og... Wow, der kommer det enda en. Oh my god, der er veldig mange her. Der er veldig mange her, tydeligvis. Ok, der kommer noen hele tiden. Det må være en spawner der oppe en eller annen plass. Ok, jeg er nødt til å komme meg opp og finne ut om det er en spawner der. Cirka der. Litt høyere. En til. Sånn, ok. Au! Åh, det var noe som datt ned. Ja da, der er spawner her oppe, vet du. Den knuser jeg. Kom igjen. Sånn, da er den borte vekk. Hjelp meg. Ikke få panikk. Dette går så fint. Se her, jeg begynner å komme litt inn i det og bruke skjoldet nå. Det var jo på 10 år da. Det var virkelig på 10 år. Ok, enda en kjest. Pumpkin seeds, det har jeg. Beetroot, det tar jeg gjerne. Golden horse armor, kan jeg lage det? Nei, da skal vi ta det med oss. Pumpkin seeds, bane, body card, gunpowder. Trenger jeg gunpowder? Ja, vi tar gunpowder, men trenger ikke den. Ok, jeg har litt lite plass altså. Jeg har virkelig litt lite plass her. Musikdisk. What this? Ancient tome? Plus en loyalty? Ok, sure. Jeg tar det med meg. Men jeg må ned og ta det der kara nå. Og jeg hører gurgling. Jeg tror han er på utsiden. Det er en sånn gurgle-zombie. Men jeg stikker ned her og så blir kvitt han karen der. Det var bare han. Ja, det var bare han. Ok, good. Fikk jeg sjekke her? Nei. Oh my god, det er jo så mye loot. Jeg har ikke plass til alt. Nei, men au! Slutt med det der. Har jeg plass i sekken? Vet du hva? Jeg er nødt til å oppgradere sekken min. Det er noe dere har snakket om, faktisk. At det burde jeg gjøre. Så det skal vi gjøre etter hvert. Obsidian er noe jeg kan få tak i, så det er ikke noe vits å gå bedre på det. Bowl kan jeg få tak i, så det trenger jeg heller ikke bedre på. Så gjør vi sånn. Den cloud and a bottle kan jeg jo ta på beltet da, egentlig. Sånn. For da kan jeg dobbelthoppe. Nice. Sjekker jeg aldri denne her. Oh my god, her var det hårsamer. Gunpowder, cabbage seeds. Jeg vet ikke hva jeg kan gjøre. Jeg har jo kista på båten. Jeg kan stikke og tømme ting der. Nice, noen ganger så er jeg så glup. Oh my god. Vent litt, om jeg kom... Hvor var det jeg kom fra? Jeg bygde meg opp, jeg, ja. Se med det. Jeg skal denne veien. Jeg går feil vei. Wow, så kult det er med dungeons. Altså, sånne type dungeons er dette her. Dette her er ikke vanilla, sant? Dette her er en mod. Er det ikke det? Dere vet det bedre enn meg, egentlig. For jeg har ikke spilt så mye de nye versjonene av Minecraft. Så, var det her? Ja, for dere da, fakkel. Ok, så hvordan åpner jeg den da, liksom? Aha, sånn ja, ok. Da bare hiver meg alt inn her da. Det er jo ikke noe vits å gå og bære på absolutt alt dette her. Au! Hva gjelder dere? Au! Hva er det du kaster? Hva gjelder dere du har? Oh my god, hva er dette her? Skjold? Skjold? Oh my god. Oh my god. Ro ned. Det er den der gurglekaren, det er det han har hørt hele tiden. Han har fulgt ditt an. Ok, gutt.
Uff, han hadde sånne kasteting han, sånne tridents. De tror ikke jeg har prøvd I Minecraft før, faktisk. Og her kommer det enda en sånn kar. Han har fiskestongen. Han har vært ute og fisket, han, så han dotter på sjøen, tror jeg. Så genialt. Oh my god. Ok. Da stikker jeg ned I dungeon igjen. Ok, det var vel cirka her til jeg hadde kommet, var det ikke det? Det jo så mange veier. Vi prøver den veien her. Jeg må sette opp fakler, så jeg finner veien. Veldig, veldig viktig. Der kista. Nice. For nå har jeg plass til ting. Skal vi se beetroot, cabbage. Egentlig så tror jeg ikke jeg trenger grabbe mer av deg nå, for jeg har jo en del opp I båt nå. Music disk kan vi ta. Redstone og rotten flesh. Nice. Det går enda lenger opp. Oh my god. Kista. Vent litt. Ok, vi har kommet opp her nå. Ok, jeg er med. Jeg skjønner. Cobweb. Hei, vent litt. Why it stengt? Jeg tror det var faktisk enden av dungeon. Ja, det var enden. Ok, da går vi tilbake, for det var flere veier å gå. Det pluss opp for meg at jeg har jo faktisk ikke wood med meg, så jeg kan jo ikke lage fakler og sånn. Så med tanke på at dette var en dead end, så bare tar jeg med meg alle faklerne. Og så går vi tilbake, liksom. Ned her, ble det ikke det? Oi, plukker jeg den opp? Nei. Ned her, og så er det en fakkel her. Hvorfor lyser det? Er det den? Ja, det var den. Ok. Når jeg ser det stilaset der, så vet jeg at det her har jeg vore, I tilfelle jeg skulle komme her til igjen. Ok, da kommer denne veien. Det ser ut som... What is this? Wow, det går nedover her. Ok. Der stopper det. Nei, det går en vei videre her. Oh my god, så kult! I love this! Ok. Vi knuser den, sånn. Det er en der inne nå. Jeg ser den nå. Jeg stikker inn og knuser meg en gang. Gå vekk. Det var et eller annet som ble ødelagt. Jeg vet ikke hva som ble ødelagt, men et eller annet ble ødelagt. Ok, sånn. Wow. Jeg synes jeg har hatt en enda mer nå. Oh my god, det jo så mye kult. Det renner denne mannen, ja. Jeg skal ikke få ham på meg nå. Det det siste jeg trenger, faktisk. Wow, dette rommet her jo fullt med vann. Vent litt, om det var der jeg gikk over. Ja, jeg har gått ned nå. Nice. Skal vi se hva vi har. Golden apple. Den tar jeg. De tar jeg. Bone tar jeg. Rotten flesh tar jeg. Ja, bare det. Og det en spawner her, og jeg ser et skjelett til venstre for meg. Når jeg den. Der ja. Hopp. Oi, det var to, faktisk. Ok, good. Flott. Nydelig. Ok, jeg har bare en fakkel igjen. Dette jo faktisk litt krise. Jeg skulle ha funnet noe wood, men jeg finner liksom ingen wood. Alt bygd av stein. Ok, der et hull I gulvet her. Skal jeg våge meg ned her også? Å, hjelpe meg. Ok, dette bare en cave. Ja, dette en cave. Vi skal ikke ned her. Men det går jo oppover O her, da. Skal vi prøve det O? Jeg tenkte kanskje jo lavere vi kommer, jo mer sjans for diamant, jeg, da. Hei, vent litt. Vi kommer ut nå. Interesting. Jeg trenger luft. Her er det trapper. Her har ikke jeg vært. Ok, knus den kjapt. Sånn, ja. Nice. Litt mange her nå. Ok, gutt. Her var det dead end. Det går jo an å knuse seg igjennom dette her, men jeg vet ikke om det har noe hensikt. Jo da, det tar meg faktisk lenger inn I dungeon. What is this? Det noen som prøver å lure med meg I fella her. Så kult! Jeg digger det. Jeg bare digger at jeg faktisk gjennomskuer fella. Jeg smart. Nå jeg her. Ok. Nei, så det betyr at det kan være en idé å knuse det her. Det dead end. Ja, det dead end. Men da blir det jo plutselig så mye større her nede. Det jo så mye mer å utforske. Oh my god. Ok, jeg bare sier det. Nå begynner jeg faktisk å gå med litt vilt, tror jeg. Nei, vent litt. Nå har jeg jo... Ok, så dette dypere inn. Jeg tror faktisk jeg begynner å gå litt I sirkel og sånn, så kanskje det ikke så ekstremt stort her nede likevel. Muligens. Jeg synes det var hull I gulvet, men det var det ikke. Kommer jeg opp her? Jeg har dobbelt jump, ja, stemmer det. Betyr det at jeg klarer å komme meg over der også? Vent litt, hva det der nede først og fremst? Det var der jeg var det, sant? Ja. Ok, vi prøver. Ok, jeg kommer fint over. Ingen problem. Ingen problem. Wow, det hakker litt av og til. Sånn.
Det var noen spawner. Wow, der står det med en creeper, jo! Hallo! Ok, han tatt ned. Good. Å, hjelper meg. Der nede er gjengen, vet du. Der nede er gjengen. Vet du hva? Jeg tror faktisk det er på tide å begynne å tenke på å snu, jeg, folkens. Jeg tror jeg er nødt til å snu, for jeg er redd for at det kommer til å gå galt snart. Jeg har liksom ikke lyst til å døde her nede, og så går jeg meg vill, ikke sant? Og skal finne graven igjen, og så må jeg forbi masse spawners. Så skal vi se. Er det en kiste der nede? Er det verdt å hoppe ned? Åh, det holdt jo på dette ned. Åh, jeg er så glad jeg holdt den i skift. Det ser ikke ut som det er noen kiste. Ok, vet du hva? Vi trekker oss ut igjen. Jeg tror jeg har fått utforsket nok her nå. Åh, hjelp meg. Han skremte meg litt. Vent litt, hvorfor det lyser her? Det var her jeg kom fra. Ok, good. Var det sånn at det var en vei ut her? Ja, da, se her, vet du. Hvor er jeg nå i forhold til båten, egentlig? Hva i alle dager? Om det er en sånn salgsmann som er ute på svømmetur. Ok. Hello. Har du noe jeg kan kjøpe av deg, du, kanskje? Hva er det da? Black tea leaves. Ok. Blue eyes, jungle sapling, brown dye. Nei, ikke noe jeg har lyst på. Og der borte båten. Oh my god, for en tur. Ok, det ble veldig tur det. Men da er det vel sånn at jeg har utforsket helt ned dette. Jep, det har jeg. Så hvis vi kjører nordover igjen, så kan vi altså ta turen igjennom her. Det ser ut som det stopper der også, altså. Men det er noe interessant der, og det er noe interessant der. Det er et hus der. Lurer litt på om jeg har vært innom det huset der, jeg faktisk. Ja, det lurer jeg litt på om jeg har. Men det jeg tenker vi gjør da, er at vi ror hele veien hjem til gården igjen. Og så vil jeg gå og sjekke ut det greiene der. For det så vi ganske tidlig, og jeg sjekket det aldri. Så vi må finne ut hva det er for noe. Så vi skal denne veien. Let's go. Hei, Matt. Altså, jeg vet jeg har sagt det før, og jeg sier det igjen, men altså, for en modpack dette her er. Altså, det er liksom... Nå lager jeg en båt, liksom, og legger ut langs en elv, sant? Og oppdager masse biomes, og planter, og dyr, og dungeons, og det er liksom masse loot og greier. Det er så utrolig stilig. Åh, se på den flotte gården her, da. Oh my god! I like it! Så, sånn, home sweet home. Oh my goodness. Oh my goodness! Se hvor fint det er her. Jeg er så fornøyd. Er det blitt flere kyr etter jeg var også... Nei... Jo, det er der. Haha, nice. Ja da, de fikser deg. Er det mamma? Ja da, de fikser det selv, deg. Åh, jeg bare digger det. Fantastisk. Jeg tror jeg tar oss å hive frem i looten. Vi kan ta hive fra oss alt som har med planting å gjøre først, kanskje. Ok, da har jeg fått heve det meste inn i lager og sånn. Men jeg må gå og tømme kister her også, for det er jo faktisk mer oppi her. Så, ja, se her, vet du. Masse greier. Haha, nice, masse loot! Oh yes! Kanskje det er på tide å begynne å tenke på en stall, folkens, for å få oss en hest. Vi skal utforske mer langs sjøen, altså, men jeg tenker vi må jo ha en hest til fremtiden når vi skal utforske litt mer til fots, godt å si, på land, liksom. Og en annen ting vi burde begynne å tenke på nå er jo faktisk enchanting-rom-ting-tang, en plass å enchante. Det kan faktisk være litt lurt. Skal vi se sånn, og så skal jeg hive... Åh, vent litt, jeg har to av deg, jeg, ja, stemmer det. Jeg hiver den inn der, hiver den inn der, og hiver den inn der. Yes, ok. Da har jeg fått rydde opp litt. Skal vi se, jeg må plante cabbage og beetroot. Men det er litt lite plass her ute nå, egentlig. Jeg lurer på om jeg skal fjerne litt av wheaten, for jeg har litt mye av det. Så vi slår vekk to rader her, tenker jeg. Sånn og der. Og så tror jeg vi bruker det til cabbage. Og nå kan vi begynne å lage masse forskjellige måltid og sånn, vet du. Og så trenger jeg en plass til beetroot. Jeg trenger ikke så mye hemp, så vi slår vekk hemp. Om jeg slår vekk en fakkel? Ja, det gjorde jeg. Whoops. Sånn, vet du. Da har vi fått plantet beetroot også. Nice! Åh, jeg liker det. Åh, så kult vi går og sånn. Jeg digger dette her. Det er så stilig. Det er så kult dette her. Oh my god, jeg vet ikke sier det i hver eneste episode, men det koser meg så sinnssykt. Det er så gøy. Ok, skal vi se. Det skal inn der. Og hemp og sånn, det kan vi da hive inn her. Sånn som det.
Nice. Oi, jeg har musikkdisk på meg, det ikke noe vits å gå bedre på. Skulle jeg hatt musik? Jeg vet ikke om jeg har musikkdisken der. Jeg har lagt noen inn på lager under det, men jeg kan ta rydda imellom opptak. Ok, da tror jeg vil finne ut hva i alle dager det der for noe. Hei! Hvor hatten min? Åh, oh, jeg har blitt ødelagt den. No. Ok, men vet du hva? Denne gang vil jeg ha denne armen, bare for å gjøre noe litt annerledes. Vi tar med oss sverd og pickaxe og ei øks. Sånn. Yes. Vi skal altså øve fjellet her med, da skal vi ikke det. Eller blir det forbi villagen? Nei da, vi skal rett over fjellet. Det mer eller mindre der jeg ser nå. Interesting. Da tar jeg så går over brua mi her da, og så bare klatrer jeg opp her borte. Uh-oh. Nei. Der står deg, vet du. Vi går her med. Oh my god, det bare digger når du begynner å nærme deg toppen, hvordan du hører vinden begynne å blåse opp og sånt. Det så kult. Jeg tviler på det, men det hadde vært veldig stilig hvis det faktisk sånn at oppå her det mer vind til vindmøller og sånn. Men det tror jeg ikke. Se hvor kult. Se hvordan det blitt her, med tanke på hvordan det så ut tidligere. Vet du hva jeg skal ta og gjøre? Jeg skal ta og gjøre sånn som dette her. Jo så mye forskjell, ikke sant? Oh my god, jeg digger det. Ok, skal vi se. Vi skal videre der, tror jeg. Oh, bier, skal vi se. Yep. Tusen takk til dere som skrev hvordan jeg skal gjøre det med bier og sånn. Jeg har ikke funnet bikuber enda, så vi får se om vi finner det etter hvert. Men ja, jeg skulle bruke noe smoke og sånne ting, eller røyk. For å ta biene. Oh my god, hva dette her? What is this? A witch's stump. What is this? Åh, for en genial måte å lage trapper på. Hvorfor har jeg ikke tenkt på det før? Så kult. Ok. Hello? Oh my god, det skremte meg en stund her. Jeg kjente litt frysninger, faktisk. Hvorfor i alle dager driver du og så snur deg rundt? Hva det for noe? What is this? What? Oh my god. Hvor begynner vi å gå igjennom dette her enda? Hva det for noe? Om det en sånn blaze-ting? Ja, det en blaze-burner det, faktisk. Kult. Åh, sakk! De vil jeg ha, for de har jeg sett før i en annen modpack. De genial, for de kan du faktisk hive ting opp i. Og så kan du ha det i en slott. Så du får 9 slott i en slott. Og det fantastisk. Så den stjeler jeg, rett og slett. Den stjeler jeg, for den var råkul, faktisk. Hva jeg heller lager? Statue! Og den vil jeg ha. Goblet. Det en goblet? Goblet. Nice! Interesting. Hva dette her, da? This. Cocoa bean sack. Nice. Åh, så stilig. Åh, så du kan hive frø og sånn opp i sekker. Det skal bli så kult i det der nye bygget vi skal lage etter hvert. Jeg håper ikke jeg skal bli kokt opp i her. Hvor er heksa hen, liksom? Hvor er heksa? Ok, kister. Diamonds. Warped fungus. Ok, vi tar deg med. Crimson fungus. Det sånn fra Nether, det det ikke det? Glowstone dust. Amethyst shard. Sure. Potion of strength. Sure. Emeralds. Ja, takk. String bryr meg ikke så mye om. Experience. Rose quartz. Ja, takk. Noe mat. Redstone. Potion of invisibility. Nice. Skal vi se. Jeg bare ødela den, tydeligvis. Ja, er det noe bak der, tenkte jeg, men altså, jeg ser jo det der. Ok, det kan være dere skjulte kister og sånn her også, jeg må fylle litt ekstra godt med. Hva i alle dager er det der? Oi, whoops. Det er en jar. Jeg visste ikke at det fantes jars. Så kult. Hvorfor blir den brun sånn? Hvor kan jeg sette den på bakken bare for å teste? Det må jeg gjøre sånn. Hvorfor er de brune? Er det meningen de skal være sånn brune? Vent litt, skal vi se. Hvis jeg tar vekk det skjoldet. Kan jeg åpne den eller noe sånn? Nei. Ha! Jeg følte liksom de hadde muligens feil texture. Kan det stemme det? Hva i alle dager er det for noe da?
Oh my god, det er så mye kult! Altså, jeg har funnet ett bygg, og det er så mye å se og finne og sånn i det bygget her. Det er jo helt vilt. Men er det noen skjulte kister i denne plass? Ikke som jeg kan se. Hvis dere sitter noe, så må dere si fra. Men jeg tror det var et nabobygge også her. Her vet du. Ok. Oh, bodyguards. Sure, jeg tar deg, og så deg. Oh, fisk. Det trenger jeg til stativet mitt. Og vent litt. Om det er en village O her. Jeg trodde jeg skulle dette ned. Ok. Ja, vet du hva? Det er en village O her, faktisk. Veldig interessant. Det er en del av den villagen, ja. Jeg skjønner. Så bor heksa i villagen? Nei, det er bare tilfeldig. Men wow, så kult. Og jeg mener på, jeg så en til sånn en eller annen plass. Gjorde jeg ikke det? Jeg mente på, jeg så en til sånn trestubbe, en eller annen plass, en gigatrestubbe. Men det ser ut som jeg muligens har sitt feil. Der er det faktisk en nederportal. Den har ikke jeg vært oppe på, tror jeg. Nei, det ser ikke ut som det er en til sånn stubbe. Jeg mente på, jeg så den, altså. Hva gjelder dere i dette her? Oh my god, det er så mye å utforske! Og hva er det? Oh my god! Ok, vi må tydeligvis tilbake til den villagen der, for der er det et eller annet vi ikke har fått med oss. Oh my god, vi har så mye å kose oss med i mange episoder fremover. Jeg liker det. Om jeg er på vei hjem nå, ja, good. Men vet dere hva? Da tror jeg vil si meg fornøyd, er jeg, folkens. For jeg har fått gjort det jeg ville gjøre. Jeg har fått utforsket dungeon, vi har fått sjekket den bak der og sånn. Og jeg tror i neste episode, som da blir på mandag, da tror jeg vi skal begynne på noen nye byggverk og sånn. For nå har vi liksom fått litt utforskning også. Jeg skal prøve å gjøre det sånn fremover. Bygging og litt utforskning, bygging og så litt utforskning. Sånn at dere får litt av alt, på en måte. Så tusen hjertelig takk for at du så på. Ikke glem å trykke like, for da blir jeg veldig glad. Så tusen hjertelig takk. Og så ses vi på mandag, folkens. Ta-ta!